For oss som jobber i arbeidstilsyn og som jobber med arbeidsulykker, ser alle de ulykkene som skjer og alle de enkeltskjebnene der unge arbeidstagere blir utsatt for ulykker og får en eller annen form for funksjonshemning eller ting som gjør at de ikke kan delta aktivt i yrkeslivet. I en alder av 20 år så blir det bare helt meningsløst. Det nytter ikke i et stort firma å ikke følge sånne regler, for da er det egentlig på hodet av en arbeidsplass. Det er klart at når meg og den blir kjent med folk, og det gjør det jo fort, så er det ikke noe problem å spørre. Det er klart at folk er jo forskjellige. Noen er jo liksom vanskelig å komme nærmere enn andre, da, men som regel så går det jo veldig greit det. Men det er klart at det er bra å spørre de gamle, for det er de som kan. I et stort firma så er det mye fokus på sikkerhet. Du blir ofte minnet på hva som kan skje, hva som skjer. Og hele tiden så blir du minnet på at du faktisk må bruke verneutstyr. Og det er klart at det er bra det. Det gjør folk det i større grad. Men verneutstyr, det er noe du skal bruke. Så det er noe hverken flaut å si fra om sånne ting eller noe. For det er noe for din egen sikkerhet. Du har noe lyst til å være sikker når du jobber. Det var veldig greit å begynne her. Jeg ble satt i den gruppa som jeg stender i nå, da, på en dreiebenk. Så fikk jeg opplæring. Jeg sto først 2 uker i lag med han som sto der på dagtid. Og så gikk jeg over på skift etter det. Men så er det folk rundt meg hele tiden, så kan det hvis det er noe jeg lurer på. De sier jo det at snittet for frisører, det er vel 5 år, så slutter de. Og jeg tenker jeg vil jobbe med det lenger enn det, og da er det viktig å passe på helsa si. Du skal ikke gå og trø noe ned over hodet på deg. Når det gjelder HMS så er vi fortsatt på lærestadiet, altså, på mange byggeplasser. Her har jeg som HMS-ansvarlig ute i anleggsplassen et ansvar for at det er de som jobber på prosjektet. Skal få lov å komme hjem på kvelden, like hele og fine som når de gikk om morgenen. Bygg- og anleggsbransjen sliter jo med litt for høyt antall arbeidsulykker. Det skal vi ikke ha nå. Det skal vi ikke ha nå. Det begynte jo med grunnkurs på videregående, at vi ble drillet i HMS med i gang. Det er klart, når man hører og ser om ting som har skjedd, så er det klart at hvertfall i den bransjen så kan det skje veldig mye. Du bruker verktøy som er veldig farlig hvis ikke du bruker det med respekt, holdt jeg på å si. Det er klart at står du med ribbes av og skal ribbe, så står du med hørselvern og briller. Det er ikke noe problem å gjøre det. Du klatrer ikke opp i et stillas uten veggfester. Det er egentlig bare å bruke sunn fornuft. Og fordi at alle vil hjem og spise middag etter jobb. Hvis du bruker kjemikalier og sånt, så skal du til enhver tid på deg handsker. Og det som vi kanskje kan være litt sløve på er når vi skal skylle kunden i vasken med farve i håret, så tar vi av handskene. Og det er jo vanvittig dumt, for kjemikaliene er jo i håret fremdeles. Og så er det jo det med når du har kunden i stolen, at du passer på å regulere stolen sånn at du kan stå behagelig. Og det er jo det med å slappe av i skuldrene så du kan senke dem og ikke stå anspent. Jeg oppfordrer aldri til å bruke verneutstyr. Og ikke være redd for å si fra hvis jeg ser noe som er galt. For at det er for egen sikkerhet. Du har lov til å si noe her, selv om du er ung og ny. Og blir du i tvil, så kom enten til meg som HMS-ansvarlig eller gå til et verneombud. For dette er viktig. Hvis du detter ned fra et stillas av dumhet, så går du ut for familien også. Og kolleger og arbeidsplass. Men først og fremst tenk på at du vil komme hjem med alle fingrene intakt. Og det er ikke verre enn det. Arbeidsgiver har et ansvar med å tilrettelegge
og risikovurdere arbeidsmiljøet, slik at alle får et fullt forsvarlig arbeidsmiljø, inkludert den unge arbeidstageren.